Hallo, folkens. Jeg heter Jon, eller Blast FM, og det et tips tirsdag. I dag så har vi vært så heldige og fått et gameplay av Avenge X, eller Henrik, som er en veldig god spillkamerat av meg. Vi har spilt sammen veldig lenge, vi har også hatt en duelkamp på kanalen. Han fortalte meg at han hadde en kill confirmed på... Hva man i all verden det mapper heter, husker jeg ikke. Han gjør et par smarte ting i starten her. Han bruker cover, han bruker cover på toppen av bakken her. Og han går direkte ned videre til det coveret som her. Når han står sånn som han gjør nå, også kalt head glitch, så er hele kroppen hans dekka bak hinder. Det det også her når han kaster granaten. Det vil si at fienden ser bare hodet, mens han ser hele fienden. Og det kjempesmart. Det kommer ikke nok ikke noen der, men det en veldig lur måte å gjøre det på. Han ser to røde prikker i midten av mappet og skjønner at de ligger i tunnelen, det gjør de stort sett alltid. Tar nytte av det, løper inn og tar begge to og får to kjappe kills og får confirma de også. Kommer opp i midten og får plukket to til, som egentlig er random i seg selv at han gikk den veien, men allikevel så får han med seg to, og det en smart vei å gå i stedet for å kanskje snu. Så ser han en, og likevel her sånn, så får han ikke headglitcha, men han prøver å glitche litt grann med å stå litt lenger ned i bakken enn å stå helt på toppen. Det vil si at fienden ser halve kroppen hans, mens han ser hele. Han ser at det ligger dogtag oppe, men han vet også at fienden spawner derfra, høyst sannsynlig kommer den veien, prøver seg med en nade og løper hele andre veien. Det er ikke noe biggie om han får med seg den der eller ikke. Han er godt på vei til å få et attack chopper, og jeg synes det vesentlig smartere å få fyrt av en pred og prøve å få et attack-helikopter som kan hjelpe laget videre. Han er litt tidlig til å klemme afterburneren på den predatoren, og nesten blir straffet med det, men han klarer å få med seg to kills, så det bra. Men jeg hadde helst sett at han styrte den inn litt mer før han trykker på afterburneren og får litt fart på predatormissilen. Det virker som han tar seg litt tid. Han har neste killstreak 4 høyere enn det han er nå. Hvis ikke jeg tar feil, så det en payblow. Det vil si at han har ikke noe dårlig tid, fordi han vil ikke få opp den payblowen uansett før attack-helikopteret ferdig. Jeg ikke så glad at han bare plutselig løper rett ut der, for som du ser den røde prikken. Det tok litt tid før han så den. Jeg hadde helt sett at han så den litt tidligere, men han fikk ikke med seg at ting gikk bra. Så noen ganger så trenger man litt flaks. Men sånn er det. Noen ganger så tar han litt rolig, holder seg bak cover hele tiden. Stort sett hele tiden, men så lenge han har muligheten. Noen ganger her ikke løper rett ned, men bak bilen i stedet for, og det kjempelurt. Det sikrer han en payload. Legger seg ned, tar seg litt god tid. Ser at det to dogtags der nede, men venter heller fordi han ser at det kommer tre stykker som kan plukke opp de i stedet for at han løper ned og dør. Ikke det at det har vært noe biggie nå, for nå starter han på en ny killstreak, men sånn ble det nå det. Finnen får opp en counter-UAV, og det er første gang Henrik dør. Det tror jeg har litt sammenheng med at Henrik er veldig dyktig på å følge med på radaren, og med en gang radaren blir borte, så mister man en vesentlig del av spillet. Litt lav reaksjonstid der på Henrik. Han ble først skutt en gang, men ser ikke ut som han reagerte noe på det, men sånt skjer ofte i kampens sete når man har fokus et annet sted. Nå har Henrik dødd to ganger relativt fort etter hverandre, og med en gang så ser man at han har siktet litt mindre oppe. Bruker ikke cover så mye, litt mer opptatt på å få tak i dogtagsene. Jeg ville kanskje prøve å på en måte roe ned spillet igjen, og sette i gang en ny killstreak. Men det løser seg ofte litt av seg selv når man får en kill eller to, så man liksom føler at man er i gang igjen. Så Henrik... Hørte sikkert han fyren der, tenker jeg. Løper inn og får med seg han. Nå har de en advanced UAV, og Henrik kan få roa ned litt. Ser ikke ut som han har helt peiling på hvor han er, men får heldigvis plukke han fordi fienden er dum og rett og slett bare hopper ned. Her ser du teamplay av Henrik. Han ser den dogtaggen og er på vei bort for å hente den, selv om han kanskje hadde vært mer lønnsomt å løpe andre veier for å komme fortere til fiendene. Her er det rett og slett bare counter, eller ikke counter UAV-en, men den advanced UAV-en som hjelper Henrik. Du ser også når Henrik løper rundt hjørnet her, så har han siktet oppe, i stedet for å bare løpe blindt ut med våpenet nede. Jeg er ikke helt fornøyd med at han bare løper rett ut der, men det gikk bra. Noen ganger så trenger man litt flaks. Noen ganger så ser han dogtaggen, men han ser også at det en del røde prikker, og det ser ikke ut som han har noe veldig lyst, men det ser ut som de beveger seg nedover mot midten. Og da velger Henrik å prøve å komme seg ned for å få en litt annen vinkel. Han har vært litt lenge i samme område. Jeg vet ikke om han så han oppe i andre etasjen der, men det kan virke sånn. Det er flere måter å spille den her på. Han føler høyt sannsynlig at han er litt presset opp i et hjørne, men klarer likevel å komme seg relativt greit ut av det ved å la han andre løpe. Så alt i alt en kanonrunde av Henrik, men det er...
Det er veldig lett å se de små feilene som man ofte gjør når man blir litt stressa. Meg inklusive gjør masse av de feilene der. Og spesielt hvis man er på en god streak, og så får man kanskje en dess man ikke synes er noe særlig, og så er det lett å begynne å spille litt dumt. Men Henrik ender opp med 32-2, som er en kjempescore i Kill Confirmed. Og så takk for at jeg fikk bruke gameplayet hans, og så er det sånn at nå kommer det nok noen flere videoer, for nå har jeg stort sett fri helt til mandag. Ha en god uke!